Jeg skal nå lese denne teksten, og du skal gjenta etter meg. Deretter oversetter jeg den til norsk, og til slutt leser jeg den alene uten å stoppe. Da skal du bare lytte. Du skal nå lese sammen med meg. The English speaking world. English around the world. Today, the students in Olaf's class are learning about how English became a global language. Olaf shows them a map of the world and explains. A large number of countries have English as a first language, and many other countries have English as a second language. Almost half the world speaks English as a first or second language. What is a first language, Olaf? A first language is the language you first learn. As a child, my first language is Norwegian. My second language is English. My first language is Norwegian. My first language is Arabic. But why has English become a global language? There are many reasons. Mostly it is a result of British colonization. Colonization means that one country takes over another country . The British began to colonize the world in the 17th century. Canada, India, Australia. Much of Southeast Asia and a large part of Africa were British colonies.
As you can see here on the map, the green areas used to be British colonies. This is Canada. This is India. And down here is Australia. In these areas, English became the language of government and education. People continued to use English as a second language after the British left. Today, English is the international language of politics, technology, business, and entertainment. Nå skal jeg oversette til norsk. Den engelsktalende verden. Engelsk rundt om i verden. Nøkkelord. Et kart. Et område. En årsak. Global og fortsette. I dag skal studentene i Olavs klasse lære om hvordan engelsk ble et globalt språk. Olav viser dem et kart over verden og forklarer. Mange land har engelsk som et førstespråk, og mange andre land har engelsk som et andrespråk. Nesten halve verden snakker engelsk som et førstespråk eller et andrespråk. Hva er et førstespråk, Olav? Et førstespråk er språket du først lærer som barn. Mitt førstespråk er norsk. Mitt andre språk er engelsk. Mitt første språk er norsk. Mitt første språk er arabisk. Men hvorfor er engelsk blitt et globalt språk? Det er mange grunner til. Mest av alt er det et resultat av britisk kolonisering. Kolonisering betyr at et land tar over et annet land. Britene startet å kolonisere verden på 1600-tallet. Canada, India, Australia, mesteparten av Sørøst-Asia og en stor del av Afrika var britiske kolonier. Her står det «the 17th century». Det betyr «det 17. århundre». Vi oversetter det med 1600-tallet.
Som du ser her på kartet, så de grønne delene, de har vært britisk eller engelske kolonier. Vi har Australia her nede, og i Sør-Øst-Asia så har vi India, og her oppe har vi Kanada. Og så det jo en del afrikanske land som også har vært britiske kolonier. I disse områdene så ble engelsk språket som myndighetene og utdanning brukte. Folk fortsatte å snakke engelsk som et andre språk etter at britene forsvant. I dag så engelsk det internasjonale språket innen politikk, teknologi, forretninger og underholdning. Nå skal jeg lese denne teksten, og du skal lytte, prøve å høre etter uttale og følge med i teksten. The English speaking world. English around the world. Key words. A map. An area. A reason. Global. To continue. Today, the students in Olaf's class are learning about how English became a global language. Olaf shows them a map of the world and explains. A large number of countries have English as a first language, and many countries have English as a second language. Almost half the world speaks English as a first or second language. What is a first language, Olaf? A first language is the language you first learn as a child. My first language is Norwegian. My second language is English. My first language is Norwegian. My first language is Arabic. But why has English become a global language? There are many reasons. Mostly, it is a result of British colonization. Colonization means that one country takes over another country. The British began to colonize the world in the 17th century. Canada, India, Australia, much of Southeast Asia, and a large part of Africa were British colonies. As you can see on the map, the green areas around the world were British colonies: Australia, India, Canada, and many countries in Africa as well. In these areas, English became the language of government and education. People continued to use English as a second language after the British left. Today, English is the international language of politics, technology, business and entertainment.